Det er deilig å stå her, hvor jeg nå ikke behøver å snakke om meg selv. Men å kunne gratulere en god venn og en god kollega. Jeg har fått beskjed om at jeg ikke må være som jeg ser ut. Og det er å ikke være lang med dette nummeret. Og jeg skal ikke lage noen nummer, noen revynummer. For alt det jeg har gjort før, det kjenner du til. Og du som sitter ved siden av den også. Og dere som sitter her. For jeg skal forsøke å fortelle et par historier som har med han der oppe og meg å gjøre, da. Vi har vært venner i alle år. Ja, med forbehold. Det var en gang som vi virkelig... Vi virkelig var uvenner. Og da holdt hun på å begynne å slåss. Og jeg var den som var mest aggressiv til å begynne med. Og jeg hadde lyst til å dra til deg da. Det husker du godt. Men da vi, og det var virkelig sånn, altså. Men nå var han ifra Hammersborg, og jeg var ifra Torshav. Og da jeg så liksom de der klubbene hans la seg til rette, liksom, så skjønte jeg at jeg hadde fått juling. Og da sa jeg, all right, vi må snakke om dette siden da. Og så skulle vi inn og laget tre suribusser. Dette var på Edderkoppen. Og det var Ernst Isen, Arve og meg. Og da hadde vi en jargong den gangen. Vi sto på scenen, vi tre da. Og gjorde et eller annet, sånn at publikum lo hele tiden. Og da kunne vi snakke sammen og hoppe her. Og som regel var det Ernst Isen og Arve da, som fikk meg til å le. Fordi at vi hadde denne jargongen med at vi kjente igjen folk i salen som lignet for eksempel Kari da. Kari Isen. Og Lalla og Rose kanskje også. Det lignet sånn, som vi kunne se der. Dette sa disse karra da til meg. Og da jeg fikk øye på dem, så begynte jo jeg å le da. Og da var det noe publikum trodde de også skulle le, ja. Og ja, så var det en kveld. Som vi kom inn alle tre da, suribusser. Og så fikk jeg se en mann på andre benken. Og han lignet meg. Ja da, men litt jæveligere. Men han hadde stor nese da, og han lignet meg i det hele tatt. Og så skjønte jeg med en gang, for jeg så blikket på disse to. På Ernst og på Arve. Så kom jeg dem i forkjøpet. Og så sa jeg, ja da, jeg har sett den. Da
Lå Arve på gulvet og lo. Det er det jeg skal opptrede med her i dag. Og tusen takk for dette strålende publikum som du har her. Fullt hus og 70-årsjubilanten. Hurra!